Kjære alle sørvikinger, gratulerer med dagen. Vi i 5. klasse på Tømmerud skole starter med å synge mellom bakker og berg ut med havet. Det er en flott hyllest til det vakre landet vi bor i. Vi er heldige som kan få lov til å feire denne dagen med å gå barnetog i gatene. Men hva er 17. mai for oss? Israelmix, pølser, brus, norske flagg, grilling, russekort, bunad, fine klær, kø, mye hurra hurra og god stemning blant det norske folket. Det er den dagen flest nordmenn samles til fest. Vi tar på oss finstasen, finner frem det norske flagget og gratulerer hverandre med dagen med et smil om munnen. Dette er 17. mai for mange av oss, men hvordan var det for 199 år siden på Eidsvoll? Her satt 112 menn og debatterte hva som skulle bli Norges grunnlov. Det må ha vært spennende å sitte der og bestemme hvordan landet Norge skulle bli. Etter å ha vært i union med Danmark i nesten 400 år, trengte vi også et eget flagg. Fredrik Meltzer laget det flagget som vi bruker i dag. Han brukte det danske flagget og laget et blått kors i midten som stammer fra det svenske flagget. Vi synes vi har fått et fint flagg som det er fint å kunne ta frem på markedager, som for eksempel 17. mai. Henrik Bergland var en av de som kjempet for at den norske selvstendigheten av 17. mai. Han bidro til at 17. mai ble en folkefest, men det var Bjørnstjerne Bjørnson som fikk ideen om barntoget. Han ville finne på noe nytt, slik at flere kunne delta i feiringen. Han inviterte gutter fra Oslo-skolen med på et flaggtog 17. mai 1870. Og dette var starten på dagens barnetog. Jentene måtte dessverre vente i 19 år før de fikk være med. Jammen godt at både gutter og jenter får være med og vifte i flagget i barnetoget i dag. Men Bjørnstjerne Bjørnson er også godt kjent som forfatter i nasjonalsangen vår. Ja, vi elsker dette landet. Så vi kan jo trygt si at Bjørnson har bidratt mye til 17. mai-feiring vi har i dag. Så la oss nyte dagen med god mat og feiring, og husk på hvor heldige vi er som lever i et fritt land. Ikke alle er like heldige som oss. Vi bor i et nydelig land. Takk for det, takk for oss, og gratulerer med dagen, Norge!